Og venner fra Flymuseet i Sola. Her har du den. Utrolig, altså. Se på den motoren. Ja, helt rått. Ja, flott fly, altså. Utrolig stilig fly. Her har du et kjøfly. Eller et sånt lite fly. Det er sånt gammelt jagerfly. F-84G Thunderjet. Stilig. Det er veldig kult å være her på flymuseet. Det var artig, altså. Dette flyet her kunne vi jo gå inn i. Utenom cockpiten, da. Så kjempeartig. Jeg jobber med å restaurere en gammel sånn fly. En Messerschmitt 8F. Da restaurerer vi den. Utrolig artig. Det er pensjonister, altså.